ja, vi lagde jo som sagt en del låter på hotellrommet i København. De fleste låtene ble jo lagd der. Vi lagde en 11-12 låter. Bare på en time eller noe sånt. Og liksom underveis i prosessen her så tenkte vi plutselig, å oh shit, vi har laget en del låter allerede på så kort tid. Dette må vi skrive en sang om. Så vi skrev en sang som heter Effektiv, ja. Vi har laget fem sanger i kveld. Vi laget dem selv. Tusen hjertelig takk.